Hei, og velkommen til OSTEPERLER og mitt kjøkken. I dag skal jeg snakke om en fransk ost fra fjellet, men ikke en typisk alpeost. Vi skal til Haute-Savoie, altså området helt øst I Frankrike på grensen mellom Italia eller grensene til Italia og Schweiz, som blant annet hvor Mont Blanc ligger. Og der har de en fantastisk ost som heter Reblochon. Reblochon, altså navnet, har den etter det franske eller savoiske verbet reblocher. Som betyr å melke igjen, eller presse ut av djuret igjen. Og det har en veldig spesiell historie, det da, fordi at de I veldig gamle dager, så legde de land, når de tok dyra til fjell, så legde de land av landeigerne, og de sendte sine skatteoppkrevere opp for å få en penge, og måten de beregnet skatten på, det var hvor mye den enkelte kua melka. Så visste jo disse bøndene da at skatteoppkreverne var på vei, så når de kom, så melka de kjønne bare sånn halvveis, eller tre kvart, eller et eller annet. Slik at det ble mindre skatt å betale. Og det som da var igjen, var litt feitere melk, men det var for lite til å yste disse store alpostene. Derfor så lagde de en liten ost. Og Reblochon sånn sett et ganske flatt lite hjul, en ost på 450-550 gram, og så lager de en liten versjon som heter Petit Reblochon på rundt et kvart kilo. Ja da, det var historia. Den kom I litt flere varianter. Den kom som en gårdsost, Fermier, den har en grønn etikett. Og så kommer den som et kooperativt meieri, eller vanlig meieri, og da har den en rød etikett. Min anbefaling å se etter osten med grønn etikett, som kommer fra gårdsmeieri. Av råmelk, selvsagt, kumelk, har geografisk opprinnelsesbeskyttelse, og det betyr jo at det visse krav, blant annet at det kun melk fra tre kuraser. Det Abondance, Montbéliard og Tarin. Og alt fôr og alt sånn må kun komme fra det definerte området. Og det mesteparten av Haute-Savoie, samt en dal som ligger I Savoie, Val d'Arly. Ja, så det var det. Den jo litt sånn rosa, oransje-rød I fargen, og så litt sånn hvitspetta, som en del tar forover hvitt mugg, men det det ikke. Det her en vaska ost, altså den blir vaska I saltvannsoppløsning, og det jo mange oster som blir det, forbinder det gjerne med sterkt duftende ost. Den her ganske mild, både I dufta og I smaken, synes den jeg, kan hende at du synes at den lukter mer enn det jeg synes, men det får noe så være. Men smaksmessig så det en veldig mild ost. Fin, litt sånn gulaktig ost under skorpa. Skorpa kan du godt spise. Det mange som skeptiske til å spise skorpa, men det ikke noe galt med skorpen, så lenge de ikke så hard at du ødelegger tennene ved å tygge på dem, eller at de voks eller sånn, så kan du godt spise skorpen. Det bare fint det. Fantastisk flott melkesmak. Og så litt nøtter. Altså, nydelig god ost, mild og fin. Ikke noe å være redd for. Så, det også en ost som blir brukt I den lokale retten taktiflett.
Da skjærer vi inn på langsomt, sånn som du skjærer av en kakebunn eller deler en kakebunn når du lager bløtkake. Og så bretter den ut, og så har den form over poteter og bacon og litt sånn lokal pølse. Så bakker det. Fantastisk god mat, vintermat, litt sånn kraftig. Så hva drikker vi til det her da? Og Savoie har ikke så veldig mye vin, sånn sett man liksom ned til Savoie og Isère-dalen. Finner du en god del gode viner, de fruktige, som passer bra på den hvite siden. Eller så ville jeg gå til Jura, og der i Abois-området så er det en produsent som heter Rolé, som har en Chardonnay som heter Etoile, som er tilgjengelig på Vinmonopolet. Den passer veldig bra til den osten her. Også om du serverer den som tartiflette. Velbekomme.